Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. P3. Dette er Radioresepsjonen på P3. Band of Horses var det med låta Ode to LRC i Radioresepsjonen på NRK P3, og vi snakker supertirsdag! Supertirsdag! Noe som du sier, visker supertirsdag. Supertirsdag. Det bør ikke bli sånn. Hvorfor har det blitt sånn? Nei, for nå begynte det med, først og fremst så liker jeg ikke det å si supertirsdag på den måten, og for det andre så liker jeg ikke når folk sier vi snakker. Supertirsdag, som du sa. Det synes jeg absolutt jeg må være. Jeg hentet det fra den første Grandiosa-sangen. Ja, vi snakker ekte kjærlighet, så det beklager jeg på det groveste. Ja, det håper jeg. Men det er supertirsdag i dag! Supertirsdag! Supertirsdag. Ja. Rock and roll! Nå provoserer du kun for å provosere, Kjøstheim, og det vet du like godt som meg. Jeg mangler litt blod i topplokket. Ja, nå fikk du det. Ja. Nå røsjer blod til hjernen. Nå er du klar for 2 timer med lettbeint underholdning her på NRK P3. Er du ikke det? Ja. Ja. Jeg synes det var så trist, jeg. Hotel Plaza i Oslo på Grønlandsleire brant jo, og jeg tenkte, eller vi tenkte alle sammen, yes, endelig får rydde opp ned på Grønland der, og kanskje det brenner til grunnen. Dessverre så er brannet slukket nå, i hvert fall ifølge Aftenposten.no. Nå hørtes det kanskje ut som et aktualitetsmagasin, men vi var alle så utrolig glad da vi fikk melding om at Oslo Plaza brant, så nå er vi lei oss igjen. Ja, dessverre. Så det kommer nok til å prege sendingen litt. Det gjør det, ja. Vi skal i dag ha tips og triksspalten. Det stemmer. Og så er det stadigvæk så stiller jo folk oss spørsmål, hva er det beste tipset og beste trikset dere har lært en av deres eget program, sånn som Martin i Petremorgen stilte oss for børn og minutter siden. Og da sier vi alltid det flatkjøttdeig-trikset. Selv så holder jeg en knapp på dette med å butte av spikeren før man slår den inn i en tynn list, så ikke lista skal sprekke. For jeg synes det er et mer imponerende triks. Ja. Men det med kjøttdeig er liksom så, det ligger liksom egentlig så langt opp i dagen. Man skjønner det egentlig, mens det med å bytte spiker, det skjønner man ikke. Nei, man skjønner det. Ja, man skjønner det, men det er vanskeligere å gjette seg til noe sånt. Ja, det er vanskeligere. Dette er jo egentlig et tips som vi har lært av vår farfar, som går på da, å bytte spikeren der den er spiss, og så snur på hodet og slår et par slag opp på toppen. Og det er i stedet for at den spalter på en måte planka, så dytter den plankematerialet ned, i stedet for å... Ja, jeg kan ta et annet tips fra vår farfar, når vi først er inne på det, og det er å i stedet for å gå til legen for å få en spjelk, så kan du bruke gamle takrenner. Det er fullt mulig, og så hvis du brekker beinet, for eksempel, da, så stiver det opp beinet mer enn bra nok. Ja. Jeg vet at vår farfar, altså vår avdøde farfar, ikke ville at vår farmor, som fortsatt lever, ville at vi skulle fortelle dette, men han skulle sage av en grein på hytta vår for cirka 12 år siden. Og det var jo da gikk det vel troll i jord, dette ordtaket, å sitte på greina man sager av. Ja, ja. Mer eller mindre. Nei, men det endte med at han ramlet og deiset bakken, og fikk vondt i beinet, men han så løsninger der andre så problemer, så han lagde spjelkebeinet sitt med takrenner, og sa, den offisielle historien overfor vår farmor var, jeg snubla. Ja, ok, skjønner. Jeg trodde det var hemmelig fordi at han trodde han hadde et sånt forretningskonsept med takrenner som spjelking. Hold kjeft om de takrenner. Dette skal jeg selge, dette skal jeg bli rik på. Den kremmesjelen var han ikke, han var ikke så kynisk. Han brukte det til egen vinning, han hadde et problem med benet og gjorde det på seg selv. Ja, lurt. Men et annet tips som jeg vet du, Steinar, er veldig glad i, det er jo dette med hvilken kniv du skal bruke når du skjærer brød. Ja, det er jeg veldig glad i. Altså, ikke bruk brødkniv når du skal skjære brød, men bruk den skarpeste kniven i skuffen. Eller bruk den skarpeste kniven du har. Er det forskjærskniv det heter? Det er vel det, men det jeg lurer på, altså blir kniven sløvere av å skjære brød? Hvordan er det? Det gjelder jo bare da å slipe den opp igjen. Slipper den opp igjen? Du må ha en sånn slipper. Knivslipper? En knivslipper. For eksempel hvis du skjærer loff, så blir ikke kniven sløvt. Det er jo noe hvis vi snakker om skikkelig gråbrød. Skikkelig gråbrød, ja. For det er grus og sånne gråbrød, er det ikke det? Ja, det er jo det, ja. Ok, 1987 kodord er resepsjon hvis du har et godt tips eller triks til oss, og det vet jeg at dere har der ute. Alle har ett. Ja. Hvis alle kan sende inn ett, i stedet for at en sender inn mange, så setter vi veldig pris på det. Benytt også e-postadressen vår, rrkrøllalfa.nrk.no. Og hvis dere gjør det, så skal jeg love at dette her kommer til å bli en sending rett over middels. Og jeg tror nok at denne blir ikke noe verre i det jeg skal ha min parodi, helt mot slutten av sendingen. Åh! Jeg har meget tro på denne gangen. Ja. Åh, det er en dagsaktuell artist, kan vi si så mye. Absolutt. Ja. Og det er... Mann eller kvinne? Ja, det vil jeg ikke si, da blir det for avklart. Jeg vil ikke si så mye om det, men det er i hvert fall ikke mann. Okay. Vi skal høre Lykkelig
Timotei Sakkerisson, som det heter. Med låta I'm Good, I'm Gone i radioresepsjonen på P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Lykkelig. Timotei Sakkerisson. I'm good, I'm gone i radioresepsjonen på NRK P3. Og Bjarte Paul Tjøstheim, du skal få lov til å starte og fortelle om ditt liv og hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Vær så god. Takk for det. For går, lufta er din. Tusen takk. Hjertelig takk. I går gjorde jeg noe som jeg aldri før har gjort. Jeg burde gjort det før, men i går følte jeg at plikten tynget meg såpass at jeg stakk rett og slett på generalforsamling i gården jeg trodde var, bor i. Jeg tenkte du skulle si jeg var hos urolog. Jeg burde det har jeg vært før, ja. Du var generalforsamling, ja. Hvordan var det? Snakket du? Sa du noe? Nei, jeg tørte ikke å si noe, men jeg stemte et par ganger. Men det, jeg visste jo ikke at det var så formelt, og at det var så spennende med valg og greier. Og så var det sånn, det var sånn valg sånn som det i USA. Og sånn, er det ikke valg i Norge også? Jo, det var valg i Norge også, men det var, hadde mer litt sånn amerikansk sånn stemning over. For det er sånn senat folk, og ja, i hvert fall i den gården som jeg bor i. Kongress og sånt. Ja, men så er det sånn folk reiste seg opp, de som stod for, hadde liksom stilt til valg, de hadde sånn sin appell for prøvd å selge inn sitt kandidatur og så videre og så videre. Det var veldig, veldig spennende. Du stemte et par ganger. Hva stemte du for? Nei, det kan jeg ikke si. Nei, det er hemmelig. Det er hemmelig. Nei, det, kan du ikke si? Nei, det kan jeg ikke si. Nei, du stemte. Hva, kan du si sjangeren av hva du stemte? Er det rør? Eller ja, det hadde med rør. Det hadde med rør. Rør. Ja, gamle rør. Det vil du ikke si. Hvorfor vil du ikke snakke om rør? Du stemte for å få nye rør i gården. Nei, poenget at i min oppgang så er det noen som har skiftet rør allerede, sånn at dette vedkommer ikke liksom meg, for mine rør er... Vedkommer som det heter i generalforsamlingsspråk. Ja. Det har ikke noe med meg å gjøre, for at mine rør er i orden nå. Ja, fordi noen har tatt på seg den oppgaven. Det er fordi du har vært hos urolog. Men så da har vært folk å ordne sine rør uten å si fra til de andre at nå ordner jeg rørene mine. For da kunne man jo fått en bedre pris på alle rørene. Det er en veldig lang og kjedelig historie. Jeg synes historien er ganske interessant. Men det er mange som bor i borettslag i Norge, og det er ganske interessant for mange mennesker. Derfor så skal vi ta tak i det temaet. Ok. Ja, greien er jo det at det var noen som skulle bygge ut i kjelleren. Jaha. Og da var de nødt til å fikse rørene der, altså vannrørene som kom inn i vår oppgang. Ja, ja. Og dermed så måtte de bare gjøre det med en gang mens denne utbyggingen pågikk. Så de måtte foregripe begivenheten, ja, selv om ikke de andre var klare selv om, for å... Selv om dette egentlig da skulle bli tatt over generalforsamlingen. Nettopp, men, liksom, felles men det var ikke noe sure mine på grunn av det? Nei, jeg opplevde ikke det. Var det noen fans av radioresepsjonen, eller i generalforsamlingen? Nei, jeg tror ikke det. Ikke det helt. Ingen som sa noe? Nei, ingen som det var mange som kikket på deg og tenkte, Nei, jeg tror ikke det var en kjeft i den generalforsamlingen som hørte på radioresepsjonen. Du tror ikke dessverre. Det bare at fordi de tok på seg den stramme masken at de ikke tørte å si noe da? Ja, du tenker på generalforsamlingsmasken. Ja. Det er jo et kjendisbordslag du bor i, Bjørte. Nei, det er ikke det. Nei, det er ikke det. Er det ikke det? Nei. Er det noe du ikke vil snakke om? Jo, vi kan godt snakke om det. Ja, for det er Bjørte Paul Tjøstheim bor der, radiokjendisen, og så er det også Lene Elise Bergum. Ja, men det var andre også. Er det andre kjendisen? Ja. Hvem da, jazzmusikere? Jazzmusikere, ja. Er det sant? Ja. Hvem da? Jon Balke. Ikke Louis Armstrong? For et borettslag. Lene Elise Bergum, altså kjent fra Hotel Cæsar og Hodet over vannet-filmen, der hun var toppløs ca. 25% av filmen. Hun bor der, Bjørte Paul Tjøstheim fra resepsjonen der, og Jon Balke, som jeg ikke vet hvordan ser ut, men har hørt navnet. Saksofon han spiller? Nei, han spiller piano. Ikke sant? Piano. Han er berømt. Det er vanskelig. Er han verdensberømt? Ja, verdensberømt. Er det sant? Ja. Jan Garbarek-aktig? Ja. Jon Fosse-aktig? Ja. Såpass kjent? Nå skal jeg si aktig, jeg er jo Madonna-aktig. Ikke så stor. Ikke Madonna. Ikke Madonna. Ok, takk for historien, Bjørte. Dette her, jeg tror folk har lært ganske mye om deg nå. Ja, jeg synes jeg lærte det egentlig selvfølgelig når jeg lærte for mye. Ja. Han var et ordentlig menneske, tenker jeg. Da bor en annen også, hvis jeg ikke husker navnet på en kjent skuespiller. Ikke så kjent. Lasse Lintner. Og så bor... Nei, ikke så kjent. Vet du her. Ann-Marie Ottersen. Og så bor det en filmregissør der også. Nei! Han som lagt en sånn Krigerens hjerte. Moland? Nei. Krigerens hjerte er aldri hatt. Det er en gammel norsk film. Herregud, dette er jo for et fantastisk ord. For en generalforsamling. Det er så kult å være der. Det er så kult å være på den generalforsamlingen. Ja, jeg sier det bare. Alle kjendisene bare stemmer for nye rør. Vi vil ha nye rør. Hva stemte Balke for i rørsaken? Jeg så ikke Balke der. Nei, han Balke var ikke. Jeg tror han utspilte. Hvem er Lise stemte for? Det vet jeg ikke. Det er hemmelig valg. Ok. Nå, takk til deg, Bjørte. Ja, jeg ville gjerne slutte for lenge siden. Ja, det skjønner jeg godt. Tore, hva har skjedd i ditt liv? Nei, det har skjedd to ting som har vært å merke seg. I går spiste jeg salat, og det er det veldig sjelden jeg gjør. Kjøpte du salat? Ja, eller ble laget salat, og så... Det ble laget salat til deg. Det ble laget salat.
Det skal være sagt, jeg, gjort, jeg gjorde det ikke selv. Jeg vil ikke kommentere hvem som laget salaten, men salat ble laget. Det ble laget salat. Mm. I tillegg så opplevde jeg noe i dag som jeg ble litt redd av, for da vi kom til redaksjonslokalene, så luktet det en slags blanding av råttent frukt og tålukt. Og bæsj. Og så lurte jeg på om det kom av meg, fordi jeg har ikke hatt tid til å vaske føttene mine de siste dagene. Nei, du sa at du i de siste dagene har bare latt vannet renne over tærne dine. Ja, for, fordi du tenker, og dette her tenker jeg også noen ganger når jeg føler meg latt, det er at man sjamponerer jo hår ofte, og alt sover med renner under kroppen, og er ofte innom føttene. Det må jo innom føttene, det er naturen sover. Så vasker du kroppen under armene i skritt og så videre, og alt såpen må jo innom føttene. Ja. Så du tenker at det holder? Jeg føler at det er i hvert fall en nødløsning, man får tid til å vaske føttene skikkelig. Mm, for du har ikke hatt tid, det er tidsklemma, Tore. Da får fotvasken heller være, altså. Ja, men vi var, også bekymret for at, Tore var blitt såpass stiv i lårene nå at han ikke klarte å bøye seg ned til tærne. Ja. Det var en bekymring vi hadde. Ryggen kanskje også. Ofte, ryggen, ja. Jeg bøyer jo ikke knærne fremover. Nei, jeg tenkte på hoften. Lårgreiene, vet du. Det er vanskelig å vite hvilken vei går, egentlig. Jeg er ikke en stork heller. Nei. Har ikke de sagt det? Kanskje du skal begynne å kalle deg, Tore? Storken? Kanskje det. Kommer storken. Det er voksenhumor, altså, på sitt groveste. Ok, jeg sier takk til deg, Tore. Vær så god. Jeg skal bare ta kort hva jeg gjorde i går. Jeg så på Viggo Show, eller Redaksjon 1, sammen med foreldrene mine, og det var koselig. Og jeg vet at min mor stemmer Arbeiderpartiet, men hver gang FRP-mannen snakket, så sa han, ja, det er akkurat, ja. Så poenget, hun, hun blir lett revet med. Ja, blir lett revet med. Sånn er det med populisme. Det er populisme. Det er det som er hele poenget med det. Det er helt poenget. Bortsett fra det, sykler jeg en tur. Ha det bra. Takk for i dag. Ikke takk for i dag. Nei. Nå har vi snakket nok. Vi skal høre Kent, eller Kang, som du uttaler. Så det egentlig uttales. Ja. Jamfør abonnement. Abonnement. Ja. Kang med låta Kjærleken venter i radioresepsjonen på NRK P3. Vi er straks tilbake. Ja. Mm. Veldig bra. Takk. P3. Dette er radioresepsjonen. På P3. Ikke vær så beinare mot disiplins da når de er i Oslo, Oslo. Oslo, ikke vær så beinare mot disiplins når de er i Oslo, Oslo. Det var, ja, nå, ut fra det jeg sa, så sa jeg både navnet på melodien og navnet på gruppa. Smart. Takk. Det var en elegant måte å avslutte den. Sånn lærer du ikke i Volda på radioskolen. På det, sånn sånn det må du finne ut av selv. Livets radioskole du må gå da. Ja, den har jeg gått tilgangs. Mm. Det er utrolig mye bra tips og trikk som kommer inn til vår SMS-tjeneste og e-posttjeneste i dag. Det er rett og slett litt fantastisk. Så fortsett med det. 1987, kodord resepsjon. Er ikke det slagordet vårt også, det? Det er litt fantastisk. Et av slagordene. Altså, slagordet er litt fantastisk. Også har vi et business-konsept som er, har du ris, si det til oss, har du ros, si det til alle. Ja. Og så har vi et andre, mantra. Si det til andre. Si det til andre, ja. Ikke alle, for det blir sånn. Si det til alle, jeg synes det er best, ja, men har vi et mantra som er to problemfrie timer i gode vennerslag. Ja. Fint. Jeg lover å kvarulere litt. Ja, så klart, det er det vi er her for. Hva menes da med at det er et business-konsept? Det høres ut som det er noe vi eller noen kan tjene penger på, men nei, altså, jeg ser ikke pengene. Altså populariteten, hvis man bruker dette business-konseptet, som vi for så vidt... Business-modell, da, kan du kanskje si. Business-modell som vi har stjålet fra restauranten Egon Steakhouse, hvis du kjenner til konseptet. Ja. Altså Egon, hovedmannen i Olsmannen. Så er det sånn at hvis du kommer med kritikken til de som lager programmet, altså lager produktet, så kan vi forbedre oss, og hvis man er fornøyd med noe, så sier man det til andre, sånn at flere kommer til programmet. Det er konseptet. Og, da får du en helt fantastisk sirkel, da. Da blir du selv bedre hele tiden, mens du får flere og flere kunder. Ja. Så sånn sett er det en businessmodell, ja. Jeg tror Egon Burger og Hamburger og Pizza-restaurant har stjålt dette fra noen også. Jeg tror ikke de har funnet på det. Si ikke det. Nei. Men samtidig så er det noe negativt med det også, fordi at du må hele veien jobbe hardt, samtidig som du bare får all dritten. Det er markedsøkonomi, det er min gode vei. Vet du hva, sånn er markedsøkonomi. Sånn, det er, altså, helt land som heter USA er bygget på den teorien. Og det funker. Så det griner, går så det griner der borte. Ja, det fungerer greit. Det fungerer ganske bra. Ja. Jeg tror ikke jeg har syke til markedsøkonomi da. Ja, men vi har jo blandingsøkonomi her i Norge, heldigvis fortsatt. Enn så lenge. Enn så lenge, ja. Vi skal, vi må komme en liten oppdatering, for vi var ute eller vi snakket om kjendisborutslaget som du bor i, Bjørte. Altså, som består av da deg, Bjørte Perl Kjøstheim fra radioresepsjonen, P3, ganske kjent figur for veldig mange. Absolutt. Jon Balke, jazzmusiker, spiller piano. Ja. Lene Elise Bergum, kjent fra Hodet over vannet. Trenger ikke å si meg nesten. Nei.
Lene Lise Bergum, sier jeg. Og så fant vi ut at regissøren som bor i borettslaget heter Leidulf Risan. Ja, han er ikke den kjenteste. Nei, men han har lagt ganske mange TV-serier også. Han har laget, jeg kan ta kort hva han har laget. Han har laget, han har i hvert fall jobbet med Annike von der Lippe. Det kan jeg, skal jeg love deg. Og det er ikke alle som har. Nei. Han har laget filmen Krigens hjerte, som har fått 5,8 på IMDb. Det er overmiddels. Og så har han vært med på laget. Det var en ganske bra film. Skrevet ved Kongens bord, som var en mini-tv-serie som vi gikk her for noen år siden. Et Rubicon har han skrevet. Nei! Dykke. Ja. Er det sant? Dykke. Ja, ja, ja. Og denne regissøren bor i det samme bordslag som deg, Bjørte. I tillegg til det, så er det altså den norske folkekjære skuespilleren. Og jeg kan få bare legge til at jeg er flau nå. Men, det er greit. Er det, greit? Ja. Det er greit. Du heier på Arsenal også. Ja. Kalle Øby. Altså, han fra Kalle Øby. Han fra Offshore, blant annet. Og legendarisk skuespiller. Kanskje pensjonist, det vet vi ikke. Men han bor også der. Og jeg mener, det bordetslaget ditt, det sitter på så mye kompetanse. Og så mye... Ja, klopper selv, det er bra. Klopper selv, ja. Det er fantastisk hva dere kunne... Altså, dere kunne vært utestengt fra resten av verden, og likevel ville klart dere bra med underholdning. Underholdning. Ja, det er ikke noe særlig forskning, da. Det er det eneste som er problemet. Men underholdning. Underholdning er viktig. Og ikke noe særlig matprodusenter heller. Nei. Men det vet vi jo egentlig ikke, for det er ikke kjendiser ofte. Drar du kjøkkenhage? Ja, det har vi. Ja. Så det var det. Ja. Er det noe mer vi bør si nå? Ikke om det. Vi skal skifte takt, vi. Og vi skal til et folkekjært band. Jeg har sagt folkekjært mange ganger, og det er lov. Dette her er Travis med låta Side i Radioresepsjonen. Den er kjempefin. Ja. Vi skal snart få møte Spencer Tjøstheim, din sønn. Ja, det mener jo han, men vi er jo ikke helt enige. Nei, men det er en DNA-prøve som er på vei. Ja, det har litt tid med den prøven. Ja, det har litt tid. Ja, hallo, det er Beate Paul Tjøstheim. Det er din begredelige møkkasønn fra den oljeinfiserte kapitalistbyen Stavanger som ringer. Hei, Spencer. Ja, du lever ånde fortsatt, skjønner jeg. Ja, du hører så skuffet ut, far. Skulle du kanskje heller ønske at jeg kastet den tynne, skrinne, bleke kroppen min foran Sørlandsbanen for å gjøre ende på livet mitt? Så har faktisk tanken streifet meg etter at 6% av alle på kullet mitt har gjort det samme i løpet av skoleåret. Nei, Spencer, jeg vil ikke at du skal kaste din tynne, bleke kropp foran Sørlandsbanen. Men er det sant det der at så mange som 6% av alle på kullet ditt har gjort det? Ja, det skal jeg love deg, far. NSB har bestemt seg for å ikke fjerne plogen etter vinteren, for de prøvde det en periode, men det ble for ressurskrevende å skrape emo-kids ut av hjul og mekanikk på de nye lokomotivene. Det har aldri vært så mange lokomotivførere i krisepsykiatri som i løpet av denne vinteren, far. Hvordan vet du det? Du hørte masse medier, far. Rogaland-sendingen på fjernsynet, blant annet. Rogalandsavisen har også laget en bildereportasje om emo-fenomenet i Rogaland. Ja, hvor utbredt er egentlig denne emo-kulturen på skolen din, Spencer? Det er så utbredt at du ikke tror det, far. Vi emo ville tatt over verden hvis vi ikke hadde kastet bort all tida med å høre på My Chemical Romance, farge hår i unaturlige farger og kuttes opp hele tida. Elevrådet med Dark Destiny i spissen har foreslått å danne 4 egne emo-klasser på skolen, men nazirektor Langeland har nekta. Vi skal opp til huset hans i kveld og fylle postkassa og gjenvinningsdunken hans med griseblod og barberblader, far. Ja, det er jo kjempekreativt. Men du, hvilke fag skulle du ha katt i disse emo-klassene da, Spencer? Selvmedlidenhet, valgfag, kanskje? Du har skjedd stor pikk, vet du det, far? Du må forstå at jeg ikke har et snev av selvironi på ungdomskulturen jeg er en del av. Dessuten synes jeg selvmedlidende valgfag var et ganske godt forslag, så sug meg hardt, far! Men du, hvorfor ringte du meg egentlig på den, i utgangspunktet fine tirsdagen? Jeg trenger penger igjen, far. Cash kontant! Ja, men fikk ikke du jobb på Baker Brun for 2 uker siden? Jo, jeg fikk jobb på Baker Brun for 2 uker siden, men jeg fikk sparken fordi jeg helte svart konditorfarge i softismaskinen. Ja, du er jo ikke den skarpeste kniven i skuffen, og hvorfor gjorde du det da? Jeg ville lage emo-softis til Mystic, Kramp, Mørkesiv og Blood Fountain og alle emo-vennene mine, men daglig leder satte ikke pris på mitt engasjement. Ja, merkelig. Så sett inn 2000 kroner på kunden min, far, så skal jeg ikke anmelde deg for barnemishandling. Du, jeg har aldri lagt hånd på deg, din lille blodsuger. Men det vet ikke politiet, far. Ironisk, tusen takk for at du kalte meg en liten blodsuger forresten, gamle mann. Ja, jeg er ikke så gammel, gutt. Jeg sier bare som Gerard Way i MCR. I'd rather be a creature of the night than an old dude. Så ha det bra, farsfigur som aldri var der for meg. Ja, ha det selv, Spencer. Sug meg, far. Ja, sug deg selv. Ok. Dette er radioresepsjonen på P3.
P3. Håkan Hellström før en lang, lang tid i radioresepsjonen på NRK P3 med Bjarte Paul Kjøstheim heter deg. Hei til deg. Store Sagen heter deg. Hei til deg. Steine Sagen heter jeg. Vi skal sette i gang med det alle venter på, nemlig tips- og triksspalten. Er det sant? Er det mulig? Ja, gjør jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Det er jo en kjent sak at mennesker stadigvæk prøver å sabotere ting i samfunnet vårt, blant annet tips- og triksspalten. Jeg kunne kommet med mange eksempler nå, men jeg orket ikke det. Det er blant annet en her som har skrevet Espens tips- og triksverksted, hva sa jeg? Skrevet. Ja, mente skrevet. Espens tips- og triksverksted i Nidaros, født i urinalets år. Og det er ikke noe underlig, for han har kommet med en tulletips. Hvis du har oppvaskemaskin og tilfeldigvis er tom for vasketabletter, så kan du hvis du har puttet for eksempel Zalo i maskina, der du putter tablettene. Det er bare ljug. Ja, det er ljug, og det kan få dramatiske konsekvenser for hjemmet ditt, hvis du prøver å putte Zalo i oppvaskemiddel. Jeg prøvde nemlig, for jeg gikk tom for vaskemiddel, vanlig vaskemiddel, og prøvde dette, for det virket jo mega naturlig å gjøre akkurat det, men det ble altså for mye skum. Det ble overskudd på skum, og skummet begynte å tyte faktisk ut av oppvaskemaskinen, og det var krise, og jeg måtte jobbe i timesvis for å få det vekk. Learning by doing. Det gjorde jeg en gang bare for, det skjedde med vaskemaskinen min. For jeg bare for mors skyld så tok jeg alt for mye vask. I kjendisbordet ditt? Nei, det var, jeg bodde for meg selv, det var et helt annet sted. Da hadde jeg alt for mye sånn vaskepulver i, og så hadde jeg lite tøy i maskinen. Tenkte jeg bare skulle se hva som skjedde, og da kom det fantastisk mye skum ut. En anekdote. Det må du fortelle igjen, kanskje allerede i morgen. Nei, du skal stand-up-spalte, for den kan du bare putte rett inn her omtrent. Nei, men jeg føler... Det var kanskje et kosseri eller annet. Skriv den i hvert fall, bruk det i kosteri i P2 når du får sparken her fra P3. Brukte i hvert fall det eller annet. Du har det jo nå inni hodet ditt, så kan du bruke det. La oss ta noen ordentlige tips og triks her som vi stoler på, og de fleste stoler vi jo på her. Kan jeg få begynne? Ja, helt klart. Her kommer det etter fra Eva Mayonnaise. Det er litt morsomt tullenavn, jeg tror bare det var, ja. Dagens triks, eller det er ikke sikkert det blir dagens triks, men i hvert fall uansett. For det er jo en egen kåring som vi har. Jeg tror du er den mest populære, fordi du bare fniser deg gjennom alt. Ja, det er så lett å bli likt da. Ja, ja men... Prøv å ta det litt ordentlig. For å fjerne stempel etter å ha vært på byen, hvis du har vært på disco eller et eller annet sånt. Riktig, forstår jeg. Ja, så bruk... øyn sminkefjerner, så løser du opp fargen og slipper å stå og skrubbe på hånda som har stempelet. Jeg er nesten helt overbevist om at dette ikke blir dagens tips. Men jeg synes det var greit, for jeg har hatt litt problem med det, og jeg har mennesker som bor i leiligheten min, som har tilgang til... Bor du mennesker i leiligheten? Det bor et annet menneske i leiligheten min, som har tilgang til denne øye sminkefjerner. For min del så har jeg veldig mange i borettslag jeg kan ta kontakt med. Kalle Øby, jeg trenger noe øye sminkefjerner. Han er skuespiller. Ja, ikke sant. Ikke sant? Ja. Jeg anbefaler også å bruke rødsprit, som fungerer like bra. Det har du hjemme? Rødsprit har jeg hjemme. Men det er så dumt med rødsprit at det da tørker huden ut. Ja, men jeg spør meg om fuktighetskrem etterpå. Har du det, du? Ja, da. Ja, okay. Du bor kanskje et menneske i leiligheten din også. Det er godt, men det bor flere mennesker i leiligheten min. Skal vi se her... Er ikke storken sin tur nå? Storken er deg, vær så god. Skal vi se her, det var en som... Jeg håper det fungerer, for det er i hvert fall problemet jeg kjenner meg veldig igjen i. Det er Øyvind, han er vannmann, født i året det var god stemning. Hei, det er ikke lov. Det er ikke lov å være født i det året. Det året må man jo bare kunne... Altså, jeg må jo, hvis det er et år, så må jeg bare kunne si det. Ja. Her kommer det et tips til alle som benytter seg av en personlig datamaskin, og det er jo ganske mange, så treffer jo en hel del, litt av et nedslagsfelt. Dersom PC-en etter hvert begynner å jobbe tregere og tregere, noe den gjerne gjør etter for eksempel et års tid, kan man bare opprette en ny bruker og slette den gamle brukeren i stedet for å bruke en hel dag på å installere PC-en på nytt. Datamaskinen vil fungere omtrent like raskt som en nyinstallert PC. Hilsen Øyvind Vannmann, født i året det var god stemning. Han har sendt et foredrag, han. Ja, faktisk. Ja, litt, men hvis det er sant, så er det jo helt utrolig. Ja, faktisk. Fordi man opplever det etter hvert at det er masse programmer som kjører samtidig, kanskje det, fordi man har vært inne på de litt mer hårete sidene, bokstavlig talt. Og da... Hva slags sider er det de litt mer hårete? Nei. Og da er det veldig greit. Jeg tar og tenker på krig og sånne ting. Krig, ja. Hårete krigssidene som du er inne på, Stadvektore. Krigssidene, ja. Der er det mye sånn spyware og så videre. Ja.
Det er så bra, morsomt å se deg, Bjørte, som er så imponert over dette tipset om PC-er som ikke har PC engang. Ja, ja, ja. Åh, akkurat, det er ny bruker, du har aldri ikke vi snakker om engang. Ja, men det, jeg vet jo alle at jeg har en gammel computer inne på kontoret mitt. Jo, du har det. Ja. Det, skal vi se, nå skal jeg ta et veldig godt et her. Da så ble det borte. Jeg har et her, men det litt lengre. Dette her, jeg vet ikke, det ikke et sunt triks eller tips, men det noe i hvert fall. Det fra Henrik Stjerntegn Jomfru. Hei Henrik. Hei. Tips for deg som, for de som liker rømme til taco, og det jo de aller aller fleste. Brett nedslagsfelt. Mm, igjen, det det vi prøver å treffe. Bytt til Røros gourmetrømme. Det som han skriver her, mer fett, mer smak, samtidig den økologisk. Fy søren, det jo kjempetips. For de som ute til mer, det ikke dagens tips. Men kan jeg få ta et raskt kortet i samme, liksom, samme sjanger? Ja, ja, ja. Det kommer fra Kong Christian. Hei, Kong Christian. Hvis du skikkelig godt og syk, men vil passe på vekta, prøv å dippe gule rötter i chili ketchup. Det ska vara gott och jag vet inte om sunt, men i alla fall gott. Du vet alltså jag bara känner mig när jag prövar liksom att gå för den sunda linjen och bara kutta upp massa råkost och dippa det i något som är väldigt sunt. Ja. Det blir inte detsamma alltså. Men det är ett ett dåligt alternativ då. Ja, men det tror du kunde dippa potatisgull och sån i chili ketchup då, det vill du vill Ja, ja, ja. Så du vill. Vi skal høre R.E.M., Supernatural, Super Serious, og så skal vi ta flere tips og triks etter det. På gjenhør. På gjenhør. P3. Radioresepsjonen på P3. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, det gjør jo hverdagen mye enklere. Hele greia, liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Det bra tips, altså. Tips og triks. Som de aller mest observante av dere har fått med seg, så det altså tips og triks vi holder på med nå. Og jeg har lyst til å begynne med et koselig sextriks. Det lov? Ja, så klart. Det fra snekker Vegard. Og det koselig sextriks. Det går faktisk an. Uh-huh. Han skriver, når man skal lage barn, det viktig å øve mye for å få pene barn. Ja, det var vakkert. Ja, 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 ja. Det kan man si til litt dumme jenter, som man har lyst til å få barn med. Du tenker på blondiner da? Ja, nei. Jeg kan ta et... Ja, de går jo for å være ekstremt dumme. Ja, det jo det, liksom den allmenne oppfatningen, ja, i hvert fall av fordommer. Da, ja, i hvert fall i arabiske land. Ja, absolutt. Jeg skal ta et tips her som fra Jan. Hei, Jan. Han født i den afrikanske dverghamsterens år. Så det... Hvis det blir morsommere nå, så tror jeg vi må ta en liten pause og nyheter. Ja. Han skriver, hvis du har skikkelig lyst på sjokolade, men prøver å slanke deg, og da skal man jo helst ikke spise sjokolade, puss tennene, da forsvinner sjokolysten. Og da får du rene tenner i tillegg. Ja, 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 det vil man jo tilstrebe. Jeg tilstrebe i hvert fall alltid å ha rene tenner. Et av de første tipsene vi har fått inn som faktisk altså, tjener to hensikter samtidig. Ja, ja, ja. Det dobbelt, altså et slags, ikke dilemma, et dobbelt triks. Ja. Du har nylige tenner, Steinar. Ja, det. Du har, ja. Men ellers så går det an, jeg tror ikke at det sånn veldig sånn mørk sjokolade, det går det vel an å spise uten at man legger på seg så voldsomt mye. Ja, men vil du ha rene tenner, eller vil du ha litt grann fett på magen? Jeg vil ha rene tenner. Det var nesten et dilemma, da. Ja, det var et dilemma, ja. Jeg kan ta et fra Erlend. Han løve, han født i Whoopi Goldbergs år. Hei, hei. Hvis du møkket... Det din humor. Ja, det min humor. Ja. Hvis du møkket på hendene og ikke har håndkle i nærheten, tørk av deg på sokkene ved anklene, for da blir møkket skjult av buksene. Hvis du har lange bukser, da, ikke? Ja, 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 det går jo ikke hvis du går i shorts, dette her. Det gjør det ikke. Nei. Jeg må innrømme at jeg har tatt meg selv i å spist kylling, grillet kylling, med skall og det hele, med skinn, og så blir, da får man jo veldig sånn oransje, guffende og krydrete fingre, og så bare gå ned til sokkene og rydde opp der. Ja, det lurt. Jeg var ikke klar over at han fikk oransje fingre og spise. Ja, men du gjør faktisk det. Jo, du gjør det som paprika, vet du. Paprika, vet du. Ja, ja, men det sant det. Men får ikke du, hva slags farge får du på fingrene? Nei, jeg har aldri tenkt på det som en... Nei, jeg har aldri tenkt på kylling, nygrillet kyllingfarge, som mer som en jordfarge, ikke som oransje, som veldig... Ja, men ikke sant, men du... Oransje, du har fortsatt ung, Tore. Du har fortsatt ung. Ja, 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 ja. Men gjør det, og det går også an, faktisk, hvis man har altså bare rent fett på fingrene, som man jo hender man har når man etter å ha spist, kan man bare gnide ut og bruke som hudkrem på armene, hvis man går i t-skjorte. Ja. For det jo fett fra høne, ikke så langt fra menneskefett. Nei, det trekker inn. Er det lov å si fett fra høne?
Ja, det tror jeg det, det, det skal være lov. Si kylling da. Kylling, ja. Si kylling. Jeg skal ta et tips her som er fra Svetlana, kaller han seg der faktisk en mann. Han heter egentlig Dag, faktisk. Dag Erik, faktisk. Etter en runde med feber, hvor jeg ofte har det med å svette mye om natta, har jeg utviklet et eget kokongsystem. Dette for å unngå klamme, for ikke å si våte lakner og dynetrekk resten av natta. I det jeg legger meg, kryper jeg ned i et tomt dynetrekk, tilsvarende en slags lakenpose, og trekker den vanlige dyna over meg til jeg passer varm. Når jeg så våkner, noen timer senere, svett og fæl, kan jeg bare krype ut av min svette puppe og ned i en ny tørr som ligger klar ved sengen. Er det lov å si svette puppe? Nei, i denne sammenhengen må det være lov. Ja. Slipper en tung, våt og etter hvert stinkende dyne, og kanskje våkner jeg en dag som en vakker sommerfugl. Så poetisk og vakkert. Ja, det var nydelig. Jeg skjønte ikke så mye av det. Jeg synes det var litt langt. Ja, det var litt langt. Ja, men jeg skjønte at det var kokong at han lå i den rakken på seg. Det var ikke så utrolig. Jeg får sånn følelse av at Dag Erik er veldig mye syk. Ja, det er noen av de, vet du. Ja, det er det. Ta den fra Nekken, ja. Hei, Nekken. Født i årenes år. Hvis du skal bøye rør, så er det en idé å bøye en streng slik som røret skal bli. Slik blir det lettere å se hvor røret skal, altså hvordan røret skal bøyes. Sånn at du bruker en ståltråd eller lignende i forkant. Eller streng da, som Nekken. Streng, jeg forstår ikke helt. Nei, la oss si ståltråd da. Eller la oss si streng. Ja, det er lov å si streng. Okay. Er det lov å si rør? Ja, det er lov å si rør. Er det lov å si Nekken? Ja, det er lov. Ja, okay. Jeg kan ta et her takk for tipset. Takk for tipset. Ja, et her fra Fredrik. Hei, Fredrik. Han er 20 og vekt. Hvis man skal varme opp kalde pizzastykker fra gårsdagen og ha dårlig tid, legg de i brødristeren. Da blir til og med osten sprø. Da må jeg få komme til med et bitips, eller et appendix-tips. Kom igjen med appendix-tips. Og da må det være lurt, for det på pizzaen er det jo gjerne ost på toppen, og det er sjelden man legger brødskiver med pålegg på i brødristeren. Kan man da legge vende brødristeren over på siden og skyve det inn? Det er jo kjempesmart. Hvis du skal legge brødristeren over på siden, så bør du ha voksne til stede. Ja, fordi det der, det kan, for brødristeren blir varm, og det vet vi. Legg den eventuelt oppå, hvis du har keramisk topp på stekeplanen. Konfyren. Ja, konfyren. Ja. Så legg den oppå der, eventuelt. Og det som også kan skje er jo at varmen, den stiger jo, som vi vet, som vi har lært på Newton på NRK 1 på søndagen. Så det kan være at brødristeren blir ekstra varm. Ja. Så være veldig påpasselig. Og det som også er dumt er at når du legger brødristeren på siden, så er det stor sjanse for at det da drysser enormt mye smuler utover på kjøkkenet. Ja, men du må rense brødristeren jævnlig, altså. Ja, det må du. Men bare si det at alle våre tips her, altså vi har en stående ordre fra vår redaksjon om at alle våre tips skal utføres med voksne til stede. Ja, Eller veslevoksne, det spiller ingen rolle. Veslevoksne. For de er like dyktige. Veslevoksne barn eller voksne. Eller vidunderbarn. Det er også, hvis de er vidunder i voksenaktig på en måte. Ja. Det hjelper ikke å ha Mozart der, som seksåring. Jeg ville hatt Magnus Carlsen, for eksempel, da han var yngre. Han kunne vært han sjakk-geni, han kunne vært i stedet, for eksempel. Ja. Magnus Carlsen kan gjøre alt dette alene. Ja. Simen Agdestein trenger ikke å være der. Nei, han klarer seg som en voksen. Han har egen leilighet rundt omkring i verden. Også. Han, ja. Ja. 1987 koder er resepsjon, hvis du har et tips som er enda bedre enn de som har kommet på lufta i dag. Det har du kanskje. rrkrøllalfa.nrk.no kan også benytte. Vi skal frem mot nyhetene med... Det er Revdal i dag. Anders, som heter det for nå. Anders Revdal. Dette her er The Royalties og Paper Tiger. Ha en fisefin dag. Vi er tilbake snart. Dette er... Radioresepsjonen 50 Souls and the Disco Ball. Det var The Lionheart Brothers i radioresepsjonen på NRK P3. Super tirsdag. Det er ikke det engasjementet, og du vet at lytterne liker at vi er et sånt happy-go-lucky program. Så når du er litt sånn avmålt og sånn, så vil folk tenke: herregud, jeg er med store deg i dag. Jeg er litt sur på deg, så sur. Og så vil du få et dårlig rykte. Og så kanskje får du juling neste gang du er ute på byen, og folk begynner å bli litt fulle og sånn. Men kanskje det er deilig også å ha en litt roligere resepsjonist å sette seg til, hvis man ikke har en sånn super tirsdag som det alle andre har. Altid deilig å ha noen som har det like jævlig som en selv. Har du det så jævlig? Nei, det kan virke sånn. Ja. Med de dagene du lever, Tore, det livet du lever nå, så har du ingen grunn til å være deprimert og trist. Men du tror ikke at alle som jobber for eksempel på forskjellige horestøttesenter rundt omkring er deprimert og trist hele tiden, bare fordi horen er det? Ja, men nei. Jeg mener jo at de som jobber på horestøttesenteret ofte kan være veldig glad, fordi de føler at de gjør en veldig viktig og bra jobb for mennesker. Ja, de er egoister, er det du mener?
Jeg mener at alle er egoister. Ja, det er den mørke siden med meg. Jeg mener at alle gjør ting for å få god samvittighet. Blant annet de Leger Uten Grenser, for eksempel. Og jeg sier ikke at de ikke gjør en bra jobb, men de gjør det for seg selv, først og fremst. Nei, de gjør det jo selvfølgelig fordi de vil hjelpe andre. Fordi ja, de men for å føle seg godt noen... selv, for å føle seg flink. Nei, men jeg tror det kommer andre veien først, at de føler seg, det føles bra selv. Det er ja. Du kommer jo fra, du har en kristen bakgrunn, Bjørte, og du vil gjerne at menneskene skal være sånn, at de er gode inni seg. Og jeg sier ikke at Leger Uten Grenser ikke er gode, men de tenker på seg selv også. De drar ut til Darfur, eller hvor pokker de er, og de er over hele verden. Og så kommer de tilbake, det er godt å komme hjem, og har jeg gjort en god innsats, så har jeg god samvittighet. De har jo det. Dessuten synes jeg det er stygt å si at Leger Uten Grenser er så gode, akkurat som de er bedre enn leger med grenser, altså innlandske leger da. Ja, men det er de jo. Hvorfor er de bedre innlandske leger? Du vet, alle som fastleger sitter hos... Er det så smart, sender de aller best ut? Ja, det synes jeg også rart, send de mellom gode ut. Jeg sier ikke at de er de beste, det er på aldri sagt. Jeg synes du antyder det nå, Steinar. Jeg synes det er de legene med best samvittighet. Eller de mest reiseglade legene. Hva? De mest reiseglade legene. Ja, det er sant. Vi skal få møte... Ja, vi har jo allerede hilst på sønnen i dag, Bjørte. Ja. Vi skal få... Altså, ditt avkom. Vi skal få hilse litt på ditt opphav også. Ja, min bestefar, Walter Køstheim. Ja. På mye familie? Ja, det er bare blitt sånn, det er tilfeldig. Det er tilfeldig. Eller dårlig planlegging, kan det jo kalles. Ja, det kan det. Ja. Men han har jo gitt ut en plate for mange, mange, mange år siden, der han ga ut grovkornede negersanger. Men det er bare til de som tenker, oi, ikke si neger på radio. Ja. Dette her er lov fordi det fantes ikke rasisme før. Det fantes rasisme, men det å si neger var ikke rasistisk. Nei, jeg trodde vi snakket om at det var nigger som var rasistisk. Nigger, alt det der går for å være rasistisk i dag, men på 20-30-tallet så var det helt vanlig. Ja, i hvert fall i Stavanger. I hvert fall i Stavanger. Ja. Det var flere bikkjer også som het nigger på den tida. Det var, vanlig bikkjenavn. Ja, det var det. Uten at... Husker du oppdageren Helge Ingstad hadde en bikkje som het nigger? Hadde han det? Ja, han hadde det. Men det var helt vanlig på den tida. Ja, ok. Jeg var dumt meg for nysa av det, altså. Men vi skal få møte da denne grovkornede mannen. Ja, han mener jo ikke det var grovkornede, men han skrev morsomme litt sånn snertende viser som han ga ut på plate, og den platen ble kjempepopulær, og den har jeg funnet nå, og vi skal høre noen kutt fra den litt senere i sendingen. Var han datidens Øystein Sunde, vil du si? Tenk hardt etter nå, før du svarer. Ta litt tid og tenk litt. Ja, kanskje han var det. Ja, kanskje det. Yes, og så skal vi ta flere tips og triks. Etter at vi har hørt Coldplay med deres nye single Violet Hill. P3. Dette er Radioresepsjonen. P3. Sant, er det mulig? Ja, det gjør jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Det er bra tips, altså. Tips og triks. Au! Si det, Tore. Hva er det jeg skal si? Du kan si super tirsdag. Nei, det sier jeg ikke. Men jeg kan skrike sånn som Glam gjør. Du sier jo... Ja, men det... Ja, nei, det er ikke lov. Det er ikke lov. Er det eneste måten å få deg til å skrike i dag? Nei, jeg kan skrike noe fra Wayne's World, da, for eksempel. Ja, gjør det. Skal vi se... Kom igjen, Storkin. Hva er det de skriker igjen? Jo, Jan, det er litt, ja. Party on, Wayne! Party on, Goth! Swing! Ja, det kan jeg si. Det var dårlig timing. Ja, det var dårlig timing, da. Ja. Vi skal holde oss til tips og triks, fordi det er det som gjelder akkurat nå. Og jeg har lyst til å ta et litt brandfarlig triks, som man kan bruke. Og da må man ha voksne til stede, eller man må være ekstremt voksen selv. Du tenker på veslevoksne, kan du gjøre dette alene? Veslevoksne bør ikke gjøre dette. Kan han sjakkspilleren gjøre det alene? Magnus Carlsen kan gjøre det nå, men han kunne ikke gjort det på 5 år siden. Okay. Sånn. Er han 17 nå? Han er i hvert fall veldig klok. Ja. Espen 35, han er jo godt voksen, denne innsenderen. Han er skorpion.
Og han skriver, hvis klærne dine ikke er tørre, og du har dårlig tid, skru stekeovnen på 200 grader, og sett på varmluft, åpne ovnsdøren, og heng klærne på en stol foran ovnen. I løpet av få minutter vil du ha fine og tørre klær, klart til bruk. Og dette her skjønner folk er farlig. Ja, men du, det, der står alltid som brosjyrer, eller manualen, eller hva det heter for noe, at du skal absolutt ikke gjøre sånn. Men hvilken manual? Buksmanualen, eller ovnsmanualen? Nei, ovnsmanualen. Så står det at du skal ikke gjøre sånn, men at hvis du er liksom forsiktig, og er oppmerksom og følger med, ja. Så er jo dette et glitrende triks hvis du har dårlig tid og må få klærne tørre. Men da må du, du skal være på kjøkkenet hele tiden. Ja, ja. Ikke gå og se på altså, The Wire på DVD, og plutselig ser du 3-4 episoder, og så brenner det på kjøkkenet. Ja. Jeg har et det motsatte trikset av dette er jo for eksempel hvis du bor på en bed and breakfast ute i prærien. Er dette fra eget, sugt fra eget hjerte? Ja, det er et eget tips. Hvis du bor på en bed and breakfast eller et motell ute på prærien, og det er fryktelig varmt. Prøv å sette meg inn i situasjonen. Ja da. Ja. Jeg ikke avbryt, så skal jeg fullføre tipset mitt. Beklager. Bor du på dette bed and breakfasten eller motellen ute på prærien, akkurat. Så kan du legge buksa di i kjøleskapet, så har du kalde og gode bukser når du står opp om morgenen. Dette her har ikke du sugt fra eget hjerte. Har ikke det? Nei, dette her har du lært fra en Levis Strauss reklame. Det var så lenge siden ingen har hørt. Nei, den har folk fått med seg, vet du. Det er bare hvis du generelt bor i huset på prærien. Ja, det er, men det er ikke, de har vel ikke kjøleskap i huset på prærien, eller det? Nå tenker jeg på det selve hovedhuset på prærien. Ja, men de har vel hovedhuset på prærien. Altså kårboligen på prærien. Ja, du tenker ikke på et hvilket som helst hus på prærien. Nei, du tenker på det huset. Jeg tenkte på det. Det er ikke kjøleskap der, eller det? Ja. Men de har vel matkjeller og sånt? Matkjeller har de, men du kan legge buksa i matkjelleren. Ja. Men du kan ikke få ta tips her nå, som er enkelt, men det er genialt. Og så enkelt, og nesten dagens tips, tror jeg. Oi, oi, oi. Ja, for det er veldig mange der ute som hører på radioresepsjonen, vet jeg, som kjempebra. Smører matpakke, og som legger den i kjøleskapet kvelden før de skal på jobb, ja. Og så glemmer de matpakken når de kjører til jobb. Jeg kjenner meg igjen selv, det. Ja. Jeg kjenner meg igjen, fordi jeg lagde matpakke i gamle dager. Mm. Ja. Men hva er tipset for det? Tipset er, jeg kommer fra 25 år gammel fisk fra Fusa. Han sier, hvorfor ikke? Han sier... Han skriver ikke hvorfor ikke. Nei, jeg trenger ikke å lese alt nå, da har jeg fortalt halve mail her nå. Han sier at legg bilnøkkelen i kjøleskapet sammen med matpakken. Mm. Så glemmer du ikke matpakken. Oppå matpakken, skriver han. Ja, eller oppå matpakken. Så får du bare en kald nøkkel som du glemmer i kjøleskapet. Ja, du ikke har kald nøkkel. Ja, men hvis du legger nøkkelen ved siden av matpakken. Men altså, det her, altså nå, vi er et ungdomsprogram. Kan vi være enige om det? Altså, ja, mopednøkkelen da. Ok, ja, men da har jeg løst det jo masse. For det fordrer at du har bil eller moped da. Eller sykkel eller låneskortet ditt da. Måneskortet! Ja, men da glemmer du måneskortet. Ja, det er sant. Og da blir det plutselig en bot på 500 kroner. Og i tillegg så har du ikke matpakke. La oss si da at dette var et så snevert tips at det gjaldt bare dere som har sykkellås, mopeder, bil... ja. Men du kan jo legge for eksempel hvis du... Trusa di kan du legge der? Du kan legge lommeboka di da. Du vil ikke ha de fleste. Ja, da glemmer du lommeboka di, vet du. Det er det som er dumt. Ah, okay. Du kan legge skoen din da, oppe på matpakken. Ja, eller brillene dine kan du legge. Du vil i hvert fall ikke ha kald truse på deg på morgenkvisten, da fryser du. Hvis du bor på hus på prærien, så ja, da kanskje på sommerstid, for ellers du fryser jo blærebetegnelse på deg før du vet ordet. Men jeg synes at briller eller linser kan man legge i kjøleskapet da. Da får du kalde linser om morgenen. Det er deilig å få rett på øyet. Kjempegodt. Jeg følte at vi tullet til det tipset nå, vi prøver å gjøre tipsene så lettbeinte og lett fordøyelig for lytterne som mulig, ikke sant? Ja. Det er et tips her som kommer fra Maria, født i dragens år. Hei, Maria. Hun snakker om dette med skittende mikrobølgeovner, for det blir jo ofte sprut og ekkelheter inni mikrobølgeovnen. Og det er lov å si sprut. Det er lov å si ekkelheter også. Yes, vær så god, Tore. Og hun anbefaler da å dele en sitron i 8 deler. Ha sitron sånn, ja. I en passe stor bolle. Ha kaldt vann over. Kjør skålen med sitrona i vann. Og vann i mikrobølgeovnen i 5-10 minutter. Dette vil få fettet i mikroen til å løse seg opp, og da er det bare å tørke av med en ren fuktig. Det er ikke sant. Det spruter da. Det spruter, ja. Ja, men det tror jeg er meningen, fordi at da spruter dette vannet her dit der man ikke kommer til med en fille eller noe sånt. Ja, ikke sant. Mm. Jeg har lyst til å ta et litt sånn... Dette er sånn... Er det avslutningstips? Ja, kanskje det er avslutningstips. Mm. Og det er enkelt. Det er bare litt genialt, hvis jeg kan si. Litt fantastisk. Men det er altså fra Alexander, født i knets år. Hei, Alexander. Han skriver, og dette her er ikke noe fantastisk i det hele tatt, det er bare litt fantastisk. Det er dumt å slutte med noe som ikke er fantastisk. Det er egentlig litt dumt, men sånn er det noen ganger. Jeg vil bare tipse om at det å blande IFA-pastiller og syrlige drops smaker utmerket ved blanding i munnen.
Ja, at man har kjøper to både IFA og syledrops og blander det sammen i munnen, og da blir får man en utmerket smak i munnen. Det er jo ikke lov å si utmerket i dette programmet, men at jeg har... Utmerket er lov, utmerket. Ikke utmerket. Ja. Er lov å si efter? Nei. Men jeg har hørt dette tipset før, og det skal, ja, det skal vist fungere... Det er vel utmerket, rart hvis ikke det fungerer. Mm. Ja, men vi får så mye rare tips. Og sånt. Ja, ja, det skjer det. Men i tillegg skal jeg bare få si en ting. Det er noen som da sender oss tekstmeldinger og mailer og er liksom jihannisk og mener at alt det vi sier er manusbasert, og derfor får de ikke med sine tips og triks. Ja. Men vi har stiplet linjer der vi legger inn våre tips. Mm. Og hvis ikke du har fått med ditt tips i dag, så beklager vi. Ja, beklager. Ja. Men det, for det skal sies at vi får inn veldig mange tekstmeldinger og veldig mange e-poster, og det skal ikke være en selvfølge å få tipset sitt på lufta. De som har fått tips, det er ikke en menneskerett, og de som har fått tips og triks på lufta i radioresepsjonen i dag, eller andre tirsdager, de er veldig heldige. Mm. Bare sånn at dere vet det. Men det er ikke noe over mennesker, det er helt vanlige mennesker som slår igjennom i dag. Ja. De har hatt flaks i livets batteri. Ja. Vi skal lytte til norsk musikk. Dette er Gatas Parlament sammen med Super Sayed, og sangen den heter Counter-Strike. Dette er radioresepsjonen. Michael Jackson, Don't Stop Till You Get Enough i radioresepsjonen på NRK P3, og vi må bare rette opp, eller bare si det, ja, blir den obvious, som vi ikke fikk gjort i tips- og triksspalten i stad, nemlig at man kan jo da selvfølgelig legge, Tore. Man kan legge husnøklene oppå matpakka, ja. Så slipper man å glemme matpakka, og det var jo, ja. Dette her løsningen lå rett foran nesa på oss. Ja, og det er, heldigvis så har vi så mange flinke og kloke lyttere som også bidrar på SMS og sier «Hallo! Legg husnøkla på matpakka da! Case closed!» ja. Jeg synes bare det eneste gangen det dumt er hvis du har WinCard til leiligheten din, for den må jo stå i for at du kan få strøm i leiligheten. Så hvis du bor på hotell eller et eller annet... Eller har WinCard hjemme, det går jo an. Du har matpakka i minibaren da, hvis du bor på hotell. Ja, det laget, det må være sånn apartmenthotell da, eventuelt. For du får ikke laget matpakke på et vanlig hotellrom. Mener du at det umulig å lage matpakke på et eget hotell? Jeg mener ikke at det umulig. Jeg bare mener at da har man vanligvis frokost på hotellet, og så kan man lage en liten snippesekk der. Jeg må bare si kort innpå her at når jeg tenker litt over det, synes jeg det rart at ikke WinCard har blitt større enn det faktisk har blitt. For det er jo mye bedre å ha nøklene sine i lommeboka enn å ha både lommebok og nøkler. Vet du hva? Jeg kunne ikke vært mer enig. Dette her er jeg har aldri vært så enig med deg, Tore, som jeg er akkurat nå. Er det første gang du har vært så enig? Ja, men dette her, altså, tidligere har jeg vært kanskje mellom 80% og 90% enig med deg. Mm. Nå er jeg 100% enig med deg. Bjørte, er du enig? Jeg er 100% enig. Jeg bare satt og tenkte på en annen ting, at hvis du bor på hotell, så som du sier, så spiser du som regel bare frokost. Mm. Du går kanskje ut og spiser på byen, kanskje kjøper deg en pizza eller noe sånt, og da kan du ta med deg restepizza og la de ligge på varmen på gulvet på badet, så holder de seg varme til dagen etterpå, og så legger du da kortet ved siden av... Da legger du kortet oppå pizzaen som ligger på gulvet. Nei, legg det ved siden av, for Guds skyld. Så du har en hva skal jeg si, ikke en varm, men temperert pizza når du våkner dagen etter? Som matpakke da til dagen etterpå. Men da tar du med deg, så blir den kald da. Ja. Ja, så... Du tar med deg en brødrist også da. Men du kunne ha sånn frokost, så det fungerer helt fantastisk bra. Du kan faktisk skru opp varmen litt på varmekablene på badet også. Ja. Og så vil du få en ganske varm pizza. Men er du 100% enig med meg når det gjelder dette med WinCard i stedet for nøkler? Ja, jeg er 100% enig. Jeg sporer ikke den samme entusiasme. Nei, men jeg er 100%. Jeg beklager mange på entusiasme. Ja, bare skjerp deg på det. Ja. Vi skal også snart nå få møte Walter Kjøstheim, din bestefar på farsiden. Ja, det stemmer. Han var en... Litt av en type. Han var litt av en type. Han ga ut en plate. Han ble drept. Jeg tror han ble stukket ned, eller de skar over strupen på han. Han ble ikke lemlestet? Nei, han ble ikke lemlestet. Han ble drept fordi at han hadde stått i med konen til en... Var det journalist eller fotograf i Stavanger Aftenblad, så sendte han ut to leimordere eller sånn fra den kriminelle underverden. En veldig dramatisk historie. Mm. Og disse da drepte Walter Kjøstheim. Men i sin karriere så ga han ut en plate som solgte bøtter og spann, i hvert fall i Rogaland, men også her og der ellers i landet. Hva heter plata? Den heter Walter Kjøstheim synger grovkone din egen sanger. Ja, og jeg vil bare si det har kommet flere tekstmeldinger og e-poster inn om flere hunder som heter Nigger opp gjennom historien. Ja. Blant annet er det fra en film, en gammel film fra 50-tallet. Ja, som heter? Det skal jeg kan godt finne ut av det. Finne ut av det. Det husker jeg ikke. Nei, den var fra filmen Dam Busters. Ja, var det med... Det var ikke med John Wayne, kanskje? Jeg har fått en lenke her, det er fra Snorre, som sier dette. Den er fra 1955, og det er... Richard Trodd, Michael Redgrave, Ursula Jeans
og Basil Sidney som spiller den. Men det, så det var for å understreke at det var veldig vanlig på den tiden, altså på 20, 30, 40, 50-tallet, å kalle altså svarte mennesker for nigger, og også hunder nå. Så bare så man har det litt i bakhodet når man hører innslaget om Walter Kjesen. Så ikke du tror at vi vil ikke være avsender av noe rasistisk her? Nei, på ingen måte. Husk på at, at det, forholdet mellom den svarte befolkningen i Stavanger og Walter Kjesen på den tiden, 20-30-tallet, den var helt utmerket. Ja, det ikke sant. Det, ja, ha det i bakhodet mens du hører innslaget etterpå. Dette her The Last Shadow Puppets med veldig lang titel. Vi kan ta det etterpå. P3 Dette er Radioresepsjonen. P3 Skal fruen det beste av negeren få, hun binder ham fast i sengen sin må. Så må den store svarte mamba fanges, ja, opp mellom beina der det aller trages. Ja, slag du den der litt opp til ditt hjul. For en stund siden var jeg med å rydde i min fars garasje. Der fant jeg en gammel plate min bestefar hadde spilt inn i sin ungdom. På coveret var det bildet av en ung herre i hvit dress. Han hadde malt halve ansiktet sitt svart og satt ved et stort piano og røykte en sigarett med langt munnstykke. Over bildet stod det skrevet Ragtime-kongen Walter Kjøstheim synger grovkornede negersanger. Ja, om din neger ei deg tilfredsstiller og bare i sin svarte nese seg piller, du din neger da vil ikke han selge, og så på markedet du en ny kan velge. Ja! Spiller det flatten du da til litt du. Spiller man bippa med det med datten du da din da vil litt du. Spiller bappa, spiller bappa. Spiller bappa, spiller bappa. Bissa, bappa, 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 bappa. På fridager satt min bestefar ofte og fisket ned i vågen i Stavanger sentrum. En tidlig mandagsmorgen fikk Walter skikkelig napp, og etter mye strev fikk han trukket fangsten på land. Ragtime-kongen hadde fått like av en gammel mann på kroken. Min bestefar tok like med seg hjem, stoppet ut og plasserte så den døde gamle mannen i oppreist stilling ved siden av skrivebordet sitt i skrivestuen. Ryktene vil ha det til at Walter Kjøstheim gjemte unna penger i like. Om du av din neger skjemmes, husk da på han i din kjeller kan gjemmes. Men når du kjenner deg våt og dyr, han deg låner sitt lange svarte dyr. Brudletitta, brudletitta, tøy. Sydla tunda, titta, tutten, tittel, tuttei. Barilla, tatten, tutten, tis. Barilla, pippin, babbin, nida, dutten, lilla, babbin, lilla, babbin, pippai. Walter Kjøstheim hadde mange uvaner og nevroser. For eksempel tørket han seg bak kun en gang hver 14. dag. Hvorfor er det ingen som vet. Men jeg vet at hans kone, min bestemor altså, flere ganger prøvde å overtale ham til å tørke seg når svermen av fluer rundt min bestefar ble alt for stor. Jeg vet også at min bestefars impresario aldri sendte Walter ut på spillejobber mot slutten av hans 2 ukers syklus. Tante Tabita har store meloner. De strutter og de peker på meg som store svarte kanoner. Skyt meg, tante Tabita. Senk meg med dine svarte kanoner. P3 er Radioresepsjonen på P3. Ja, det var jo da Beastie Boys igjen her i Radioresepsjonen. You gotta fight for your right to party. Og det er Bjarte Perl Kjøstheim. Hei til deg. Sitter her, og gammel og grå, og, men allikevel full av liv. Ja, og ja. Du klamrer deg til livet. Ja, det gjør jeg. Ja. Tore Sagen også, den unge litt hovne. Hei til deg. Nei, men du var enig i det, eller? Ja, ikke så mye at du syk eller slått, men som i avgang. Jeg trodde du snakket å si at noe var hoven på meg, men det var generell hovenhet. Ja, det er jeg enig i. Ja, litt sånn den hovene av oss, altså ja, den mest hovene. Ja, ikke at du hoven, men du den mest hovene. Mm-hmm. Så har du meg da, Steinar Sagen, ofte kalt tjukken, eller... Potifar, og også programleder. Ja. For program. Ble feilaktig kalt fettfjes en periode. Det var ikke en lang periode, det var en kort periode, og det tror jeg du, Storken Tore, må ta ansvaret for. Det gjør jeg absolutt, og det gjør jeg absolutt. Ja,
absolutt. Vi skal snart, eller det skal snart parodieres her i radioresepsjonen, og parodi er jo en sjanger som, altså, der kvalitet ofte er viktigere enn kvantitet. Men vi har snudd det litt på hodet, og parodierer noen hver eneste uke her i radioresepsjonen, så kvantitet har blitt viktigere enn kvalitet, stort sett. Forrige tirsdag, veldig bra parodi av deg. Veldig mye imitasjon i det, men likevel bra. Jeg skal parodiere også en musiker. Ja. Det en musiker som veldig i vinden nå om dagen. Hun er kvinne, og hun spådd å gjøre en fantastisk karriere. Det innen den litt skittende rocksjangeren, og det selvfølgelig Ida Maria jeg snakker om. Ja. Urokråka Ida Maria fra Nord-Norge. Urokråka Ida Maria, som har fått i VG og Dagblad, ternekast på ny plata si, 4 VG. 3 dagblad. Ja, men det tror jeg hun veldig fornøyd med, for da blir det en kult klassiker. Ja, okay. Men du kaller altså sjangeren skitten rock? Ja, litt så skranglete rock da. Det den gode gamle type rocken, så Sonics og den gjengen der. Hva vil du si om dialekten til Ida Maria? Hva om dialekten? Er det sånn... Hva jeg synes om dialekten? Ja, eller hva slags dialekter hun har? Hun har nordnorsk dialekt, hun er fra Nord-Norge. Men bor i Sverige? Hun gjør en død, ja. Bor hun i Sverige? Ja, jeg tror det. Jeg er sikker på ikke blande med Anne Brun nå. Nei, jeg er nok så sikker på at Ida Maria også bor i Sverige. Bor i Sverige hele lenge, ja. Men det et bedre musikkmiljø i Sverige. Ace of Base, ABBA. Max Martin. Ja, ikke sant? Mm. Vi skal snart få høre deg parodere Ida Maria, urokråka Ida Maria, etter at vi har hørt Tom Hell. En annen urokråke der. Nei, han ikke urokråke. Han kanskje ikke det. Han har blitt sammen med urokråke, da. Det har han helt klart. Ja. Hun er urokråke? Ja, til tider. Stort sett snillkråke. Marit Larsen. Ja. Hvilken kråke er hun? Ja. Dette her Don't Let Go i radioresepsjonen på NRK P3. Jeg gleder meg, Tore. Vi snakkes. Ha det. P3. Dette er radioresepsjonen. Radioresepsjonen. På P3. Mot nordmann. Klart. Wow, jeg helt likende. Jeg trist som faen. Thank you, thank you. Ja. Radioresepsjons parodispalte. Velkommen til radioresepsjonen, debutant og artist fra Nord-Norge, Ida Maria, velkommen. Hallo, takk skal du ha, fett fjes. Hva? Jeg er ikke lov å si det, kanskje. Du liker ikke at jeg kaller det. Jeg er uroklokk, jeg skjønner. Ok, forsiktig med lydet, sier du her. Du har fått litt blande kritikker i dag for albumet ditt. Hva synes du om det? Jeg synes det dumt, men jeg må jo bare leve med det. Men jeg synes ikke det gjør noe, for jeg synes at rock, det handler ikke om å få god kritikker. Nei. Det handler bare om å gjøre det man har lyst til å gjøre, og da trenger man ikke media til hjelp. Men man trenger jo media til hjelp. Man trenger jo logos for å selge plater. Oi, sånn. Veldig uroklokk, altså. Veldig jeg klarer ikke så stille. Oi, sånn. Ja. Hvor mange monitorer og mikrofoner har du ødelagt i løpet av... Du har kanskje hatt en... Jeg har veldig kort karriere, da. Jeg har ikke gitt ut en plate. Nå har jeg gitt ut en plate i dag, sånn var det. Ja. Men du er urokråke. Jeg spiller mye live, da er jeg urokråke. Hva sa du? Når jeg spiller live, da er jeg urokråke. Når du spiller... Live. Ja. Men du har jo spilt en del live, så noen monitorer har du knust ødelagt. 5-6-7 monitorer. 5, 6, men det er ikke noe vanskelig å reparere det igjen. Nei, hvor jeg klarer ikke helt å få fått på dialektene. Hvor du fra i Nord-Norge? Fra Harsnes. Harsnes. Harsnes kommune. Harsnes by, Harsnes kommune. Ja. Er det en rockekommune, vil du si? Ja, det kan du godt si. Alle rockerene vil dra dit. Eller på blå rock i Tromsø, hvis du liker det bedre. Nei, urokrokke hele tiden! Ja. Men fortell litt om sangene på platen din i Ida Maria. Hva er det du skriver sanger om? Ja, hva handler det om? Det handler om vanlig tema, det. Sex, at jeg liker å se folk nakne bedre enn med klær på. Ja. Det lurt, da. Det jo litt smart sagt. Alle gjør jo det! Det jo sånn det naturens lov det. Og jeg vil heller se deg nakne med klær på. Selv om du er jævlig fin i skjorte på deg. Du er morsom, sånn mann som slår en hekkesaks. Nå fikk du litt sånn engelsk. Fikk jeg engelsk? Ja, det urokråke. Men jeg vil si at det er det kalkulert at det urokråke i min skitt? Er det noe pratselskap har sagt, vær mer urokråke, Ida Maria? Ja, det det faktisk. Altså. Men du er egentlig en rolig jente, du. Ja, det jeg rolig, ja. Men vi har fått spørsmål fra en lytter som lurer på, er det du, Ida Maria, som onanisten?
Jeg har fingret meg selv på torget. Jeg har fingret den dyre fitta min her. Ok. Tusen takk for at du kom til radioresepsjonen, Ida Maria. Ja. Oh, yeah! Ja. Rock and roll! Kalkulert urokrokke. Det ikke lov å si. Kjempefint. Da vi ferdige? Ja. Veldig bra. Ja, det var jo... Bjarte, begynn du. Jeg må si at den første delen synes jeg var... Helt suveren. Jeg har ikke hørt Ida Maria snakke så veldig mye. Jeg tror du aldri har hørt det snakke. Nei. Men det er svært så heldig for meg. Ja. Ja, det er veldig heldig for deg. Men jeg skjønte ikke om det var et uheld, eller om det var bevisst at du dreide over. Du har fått en skikkelig rock'n'roll-sveis også. Ja. Ida Maria, du har fått en veldig... Ja. Men du la over til en sånn engelsk aksang, sånn halvveis ut i... Ja. Var det et sånn dramaturgisk grep, eller hva var tanken med det? Nei, det var egentlig eller mistet du bare dialekten? Jeg mistet bare dialekten, og så det så vanskelig å finne tilbake, for man må konsentrere seg om alle elementene som skal være med i parodien, nemlig at jeg skulle lage lyd, feedback, som ganske vanskelig å lage. Det klarte du? Ja, det klarte jeg. Og det å samtidig kombinere det med å ha riktig dialekt og tonefall, sånn som hun har. Ja. Du hadde ikke gjort så mye research på hvor hun kom fra. Harsnes? Ja, men det er forsøk på humor. Åja! Jeg skjønte den, jeg, Tore, sånn at jeg synes ikke han ødela humoren i parodien. Jeg vet jo hvor den egentlig kom fra, altså hvis jeg kunne ha funnet ut av det. Ja. Ja. Hvis du hadde giddet å gjøre research. Hvis jeg hadde giddet det, ja. Men du får en sterk firer av meg. Ja. Ikke mer, da? Nei, det gjør du ikke på første delen av imitasjonen, men du gikk over til den engelske aksangen da, så... Jeg gikk jo tilbake igjen, da. Ja. Det merker ikke jeg. Sterk firer, Bjørte. Jeg gir også en sterk firer. Ikke mer, da? Nei, ikke mer, nei. Men det var ganske morsomt. Ja, det var morsomt, men det var ikke så parodisk. Nei, det er fordi man ikke kjenner henne så godt, kanskje. Ja, man kjenner ikke henne så godt. Kanskje litt dumt valg, rett og slett. Ja, rett og slett. Vi nærmer oss slutten på radioresepsjonen i dag. Før vi tar helt farvel, så skal vi høre Junkie XL sammen med Elvis Presley. Dette A Little Less Conversation. Og så skal vi vel også stikke fingrene i sjokkmaskinen snart. Ja, ja. Dette er radioresepsjonen på P3. Samarbeidsprosjekt mellom Elvis og Junkie. Det var A Little Less Conversation i radioresepsjonen på NRK P3. Vi skal komme med litt faktaopplysninger om vårt program. For i morgen er det onsdag, og på torsdag er det torsdag. Det var egentlig ikke om programmet. Nei, det var egentlig bare fakta om... Det var om dager. Det var om dager, ja. Det er ordentlig, for det er ikke alltid jeg har oversikt til hvilken dag det er. Jeg bruker ofte spaltene i radioresepsjonen til å skjønne hvilken dag det er. Men uansett, i morgen og på torsdag så skal radioresepsjonen på kurs, seminarkurs. Ja, skråstrekk. Ja, det er egentlig i egen regi. Så vi skal prøve å lage et... enda mer lettbeint program. Ja, vi skal på et lettbeint underholdningsprogramskurs. Ja. Ikke i Oslo. En annen by enn Oslo. En av de fire største byene i Norge. Mm. Så vi skal et annet sted. Så derfor, så i morgen og på torsdag, så blir det da det vi liker å kalle best-of-sendinger. Om det er best-of-sendinger, det er jo opp til dere som hører på å avgjøre, selvfølgelig. Vi kaller det også spesial. Ja. Det liker jeg bedre, for da kan man ikke si dette her var jo ikke best-of. Ja, okay. Det er bare spesial. Så i morgen og på torsdag blir det spesialsendinger i radioresepsjonen. Mm. Så til dere som synes det er bra, så er det så kjempebra. Tommel opp til dere. Hvis dere hater det, så er det bare beklagelig. Mm. Vi bare klager. Det er bare å beklage. Men sånn er det altså. Vi skal stikke fingrene inn i sjokkmaskinen og si at vi er tilbake igjen live på mandagen, altså neste mandag. Men du skal jo ikke slutte å høre på P3 av den grunn. Å nei, for all del. Var det mye informasjon? Ja. Får en i dag, så... Ja, da. Jeg orker ikke å få en i dag. Oi, du fikk den i dag også. Er det noe gærent? Ja. Du må få på service da, vet du. Jeg skjønte i går, så nå kan du skyte Tore. Ja, kult. Men sørg for at du treffer skikkelig. Ja, han lurte seg unna i går. Nei, gjorde jeg ikke. Du skyter rett på, jeg skal bruke siktemidlene som du alltid anbefaler. Vente litt, for det gjør det verre. Ja! Den tror jeg Steinar kjente. Ja, det var veldig fortjent. Kjempebra. Ok, last ned podcasten i dag, og vi skal vel mest sannsynlig også legge ut podcaster for disse spesial-slash-best-off-sendingene. Ja. Jeg tror vi skal si ha det bra, ønsker Kenneth og Torkil. Velkommen til etteren. Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no. /podcast NRK P3